Hallo YouTube, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til en ny video. Jeg skal bare kjapt ønske dere et riktig godt nyttår. I dag er det, det her er da den siste videoen dette året, og dere som har vært med gjennom lenge i år. Tusen takk til dere, og tusen takk til også dere som har vært med bare et par dager, timer for den slags skyld, minutter, nettopp subscriber, velkommen til dere nye, og jeg håper dere blir med inn i neste år. 2015 kommer til å bli et kult år. Jeg håper det. Så jeg håper alle blir med ut neste år, og jeg håper vi kommer til å kose oss sinnssykt. Så legg en like for 2015. Det kommer dere til å bli fornøyd. Så ja, brekk etter.